Klotoider, det en spesiell type kurver som brukes i blant annet veibygging og jernbaner og faktisk i berg- og dalbaner. Og for å forklare hva slags kurve det her egentlig så har jeg lyst til å starte med hva som egentlig problemet. Hvorfor trenger en disse kurvene her? Da kan vi tenke oss at vi ser på en vei ovenifra, som helt rett, og så skal du inn i en sving. Og når du har en sving i en vei, så det veldig greit for føreren av bilen at svingen har lik krumning gjennom hele svingen. Fordi da trenger ikke føreren å bevege frem og tilbake på rattet gjennom svingen. Da kan føreren holde rattet i en bestemt posisjon gjennom hele svingen. Så føreren av bilen kommer på en rett vei, og skal inn i en sving som har konstant krumning, for eksempel noe sånn som dette her. Og det her ser jo tilsynelatende veldig greit ut. Men det som problemet at når sirkelbevegelsen starter, så vil føreren av bilen oppleve et rykk ut mot høyre. Altså hvis vi tenker oss at føreren kommer fra venstre her, så kommer han plutselig inn i en sirkel. Da vil han plutselig oppleve en sentripetal akselerasjon som går inn mot midten av sirkelen, det vil si at han blir skyvd ut mot høyre. Og den skyvekraften ut mot høyre, den starter øyeblikkelig, og det kan være ubehagelig. Så en naturlig måte å løse det problemet på at du ønsker å endre krumningen gradvis, slik at det til slutt blir denne krumningen som vi har i denne sirkelen. Så det en slags overgangskurve fra en rett linje til en sirkelbevegelse, der krumningen på svingen endrer seg jevnt, det en klotoide. Så la oss se hvordan det kan se ut rent visuelt. Så det kan se noe sånn ut. Nå ser vi at vi har en overgangskurve her. Vi ser den rett akkurat her, og så får den mer og mer krumning. Og til slutt så har den akkurat samme krumning som sirkelen. Og den svingen det snakk om, den jo selvfølgelig ikke en sånn en sirkel, eller en hel sirkel, men kanskje bare en bit av den, sånn som for eksempel noe sånn. Hvis vi sletter dette her, kanskje noe sånn. Og når vi skal ut av sirkelen igjen, det vil si vi skal ut av svingen, og skal over i en annen rett linje, så har den gjerne en ny klotoide her oppe, da du får en jevn overgang til en rett linje igjen. Og i alle nye veiprosjekter så brukes disse klotoidene hele tiden. Det kan du jo prøve å legge merke til neste gang du ute og kjører bil, at når du kommer fra et rett strekk og skal inn i en sving, så vil du kunne merke at når du skal begynne å svinge, så roterer du rattet med en jevn fart, helt til du kommer inn i sirkelen. Og da holder du rattet i samme posisjon gjennom svingen, og når du skal ut av svingen igjen, så roterer du rattet andre veien med jevn fart, helt til du kjører rett frem igjen. Og det mulig også å definere denne kurven her rent matematisk, og en trenger ikke ha noe større krav til denne kurva enn rett og slett at krumningen skal endre seg jevnt med buelengden. Det kan en definere ved hjelp av derivasjon, og ja, jeg skal ikke gå inn på akkurat den matematikken i denne videoen, men det viser seg at du kan beskrive denne klotoidkurven ved hjelp av en parametrisert kurve, der du har en y-akse, en x-akse, og så definerer du punkter på denne klotoiden, ved hjelp av denne parameterfremstillingen her. Vi har x er lik integrale fra 0 til t av kosinus til s i andre ds, og y er lik integrale fra 0 til t av sinus til s i andre ds. Det som litt spesielt med denne parameterfremstillingen, at det litt vanskelig å regne på dette integralet. Men hvis du velger forskjellige verdier for t, for eksempel å integrere her fra 0 til 2, så går det an å regne det ut på en kalkulator og få fram et svar her. Da finner du x-koordinaten til når t er lik 2. Så gjør du tilsvarende for t er lik 2 her nede på y, så får du et eller annet punkt som ligger langs denne klotoiden. En annen slags måte å regne på dette her på, det å bruke såkalte Taylor-rekker. Så jeg kan se litt på det. Det vises at Taylor-rekka til kosinus til en vinkel, det lik 1 minus teta i andre delt på 2 fakultet, pluss teta i fjerde delt på 4 fakultet, minus teta i sjette delt på 6 fakultet, pluss og så videre. Du ser mønstret. Og det her betyr jo at du kan skrive kosinus til, la oss si, s i andre, den hadde vi jo her oppe,
Da må det være lik 1 minus. Jeg kan bytte ut teta med S i andre. Da får jeg S i fjerde. Delt på 2 fakultet. Og her får vi S i åttende. Delt på 4 fakultet. Minus S i tolvte. Delt på 6 fakultet. Og så videre. Og det betyr at hvis vi skal finne integralet her av kosinus til S i andre, det er S, som vi hadde lenger oppe, så kan vi integrere Taylor-rekka. Vi integrerer her ledd for ledd. Da får vi S minus S i femte delt på 5 ganger 2 fakultet, pluss S i niende delt på 9 ganger 4 fakultet, minus S i trettende delt på 13 ganger 6 fakultet, pluss og så videre. Så dette er en måte å integrere dette uttrykket her på. Så vi kan bruke denne uendelige rekka for å finne x-koordinatene i denne parameterfremstillingen som vi har her oppe. Det er litt upraktisk den her, for det er ikke så lett å regne ut uendelig mange ledd. Men heldigvis så trenger en ikke å regne uendelig mange ledd. Ofte på sånne rekker så trenger en bare noen av disse ledda for å få et resultat som er nøyaktig nok. Så det viser seg at etter en del ledd her, så vil det etter hvert gå mot null, så den her konvergerer. Det tilsvarende integralet for y-koordinaten er integralet til sinus til s i andre ds. Altså den praktiske nytteverdien av dette her er ikke så veldig stor hvis en kun har penn og papir. Men i noen tilfeller så kan det være nyttig allikevel å kunne bruke dette her. For eksempel hvis en skal tegne en graf av en sånn en klotoide, så kan vi se på det i et program som heter GeoGebra, og her ser vi et eksempel på det. La meg prøve å forklare hvordan en kan få til dette her. Du starter GeoGebra, og så legger du inn 2 funksjoner. Den ene funksjonen den ser sånn ut, det vil si du skriver inn dette her i det input-feltet der nede. Simplify, det er for å gjøre uttrykket litt enklere. Og så har du sum. Det er snakk om en uendelig sum dette her, men vi skal bare lage en liten endelig sum med et begrenset antall ledd. Vi skal ha 8 ledd, da blir det nøyaktig nok i forhold til det som jeg viser her. Så har vi minus 1 opphøyd i n pluss 1, og det er den faktoren her som sørger for at det blir pluss og minus. Og så har vi x opphøyd i 4n minus 3, og delt på og så videre. I det hele tatt, det er dette uttrykket her som gir deg de ledda i den rekka. Og så har du n som går fra 1 til 8, og så tar du OK, eller du trykker enter når du skriver inn den her nede. Da får du opp denne funksjonen c av x, som ser jo helt forferdelig ut. X i 29 og x i 25 og så videre. Det er rett og slett denne rekka, eller noen ledd av den rekka. Så det her er funksjonen som gir oss x-koordinatene. Så gjør en det tilsvarende for den som gir oss y-koordinatene. Skriver inn dette her, nede i input-feltet. Og ja, her har jeg 1 til 7. Kan du sikkert ha 1 til 8. Ta OK på den. Så får du opp en funksjon på det. Og så for å lage selve kurva, så skriver du, ja, du skriver dette her. Curve, firkantklamme, C, parentes T, parentes slutt, komma, S av T. Og så er det komma T som er parameteren, og så skal den gå fra 0 til 2. Dette her skriver du også inn nede i input-linja her nede. Når du har gjort det, så kommer den her fram. Og her kan jeg nå kanskje også se at det er snakk om en spiral. Hvis du lar T gå langt nok, så vil du se at det danner seg en spiral. Og hvis jeg øker T her, så kan jeg gå opp til T lik 3, se hva som skjer da, ta OK på den. Så ser vi at her skjer det faktisk noe galt. Vi har kun brukt 8 ledd fra den rekka, og da bryter det sammen for denne spiralen vår, her når vi går opp til T lik 3. Den skal egentlig fortsette jevnt og fint innover, innover, innover,
Men her så blir den ødelagt, fordi det er ikke nøyaktig nok. Hvis det skal være nøyaktig nok, så må jeg øke antall ledd på de her oppe. Jeg må øke til 12 eller 14 eller et eller annet sånt. Nå er ikke min PC så veldig, veldig rask, så hvis jeg øker det her, for eksempel jeg hadde skrevet 100 her, så hadde alt bare låst seg, fordi PC-en min er ikke rask nok. Men det må du nesten bare teste ut selv hvis du har lyst til å se på det her, hvor mange ledd du kan ha, og hvor nøyaktig du får det, hvor langt inn du kan komme i denne spiralen. Men i praktiske sammenhenger, så hvis en skal bare bruke denne spiralen her til for eksempel, du kan skrive den her ut på en transparant og bruke den på en kart, for å se hvordan en kan legge en veitrasé for eksempel, så trenger du ikke å ha så veldig mye av den spiralen. For det er ofte ikke så veldig relevant å gå fra en rett linje og inn i en sving som er veldig, veldig, veldig krapp. Så derfor har jeg her rett og slett bare begrenset meg til å gå opp til T-lik 2, og så ser vi at da får vi en ganske stor bit av den spiralen. Hvis du har lyst til å lese litt mer om klotoider, så kan jeg anbefale en veldig fin nettside. Den er på dansk, men den viser en veldig god oversikt over dette med klotoider. Og det handler da om anvendelser på veikonstruksjon. Her ser vi masse flotte grafer. Her ser du et verktøy som ble brukt før i tida til å konstruere en vei, her du har en slags klotoide-sjablong. Og til slutt så har du litt anvendelse av klotoide på berg- og dalbaner. Og den nettsida, skal jeg ta så lenge inn den her, den har du her.